Hei tid, så det atter her vi en nødgen parti av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøve, Paul Færre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Vær hjertelig velkommen til Hendaparsten av Gjerstamål. Og Gjerstamål for å spørre hva ligger Paul av Gjersta i det. Ja, det jo for at de var sprave. Vi tatt jo første løyde bråtur til første kapitlet. Og det fra vers 14. Ja, nøye herre okkara vær og metallige stør, vi trygg og kærløyka, og i Kristi Jesu. Det troverst år, og til fullna verst av vera fakten. At Kristus Jesus kom i høymen, av frelsa sintarar, og alt høymen i en størst. Men tog fann det miskunn for at Jesus Kristus kunne ha mer, som fyrstor vær, vise alt lengt med oss ut. Ta imot til firedømme som skulle trykke han til levet liv. Men kan ikke alt annet, i noen uforgångelige, uskjønnelige, øyneste gode, være høyere og dårlig og i alt og alle ræver. Amen. Jeg husker om jeg sier her, 4 versene som så, om etter ramande, tog det nema vi den mest sentrala, som i evangelium. Og da han sier at det 20 år, og til fullnar verst av vera fakna. Men den nøye herre okkara, som var så avmetallige stør, vi trygg på kærløyga i Kristi Jesu. Det så vekkors vi med nu at vente atter til det som vakte med opp da jeg var unge med over og man har meg fremme for seg ser tjenestene som så med at tutninga mye for en sjølvan at gjøre seg til tjenester som har en nattleven vi til nøygav som han nøygavene til hånden altså det ikke mye nøygav at vi han øyrene som bor i hjertan vi har endan og hever her kærløyga gods visser inn og hjørsta okkara vet du noe skapningen som han og vit og et av vit og han det størst ja, det helt sikkert og det verset du begynner vi ja, nei herre okkara vær og medelige stor vi trygg og kærløyga i Kristi Jesu det sier alt ja, det sier alt det gjør det ja det ett av de versene som inneholder vi vil legge atlan glede i bådskapen. Akkurat. Men også hvis du husker om skuggasøyene, sa Paulus, ja, som bønt årene, så sier han vers 12, vi takkje honom som gav mer kraft, Kristi Jesu, herre okkara, at han råkna med tryggvann og sette med til tjenestene. Med som avvær spottare, ætsøkjare og ivergangskropper. Men jeg fann miskunn av tog at jeg visste ikke bedre. Ta i vantrygg, gjør det så. At det sterke år, om å metallige, hva skal man si? Jeg var ikke skal kalle det løyve han løvde i åren. ja. Alltså han uppfyller Guds allt de kriterier det som vi har sett till en terrorist. Akkurat. Men det som att det var inte bara han. Han omboar alltså han omboar myskre i verkligheten. Och ta myskre, inte bara det vanliga myskre kan man säga, men ta myskre som skulle eitas för att vara Guds ljus. Akkurat. Ta omboar i han. Men det kommer til på nu, vi tar oss om det her, at med som avhørværs, ja. og at det så størst, så det som i verleggen henter, det Guds inngruppen, inn i heimstøvene, heimsøvene, men inn i det personlige, inn i hjørstene. Og her det altså ikke Paulus, som at tog veier som han gikk av,
fann Herren, men Herren møtte honom. Ja, akkurat. Og stekka i honom. Ja. Altså han greip inn i hans liv, va? Ja. Og vært ikke fire til, først og fremst til at Jesus Kristus kom som god som menneske, og fullførte til verset som han fullførte av krossen og vi oppreisende. Så altså, man kan ikke umynda seg til myrker som heimen har vi ui det. Det er øyelig, at du ser ui hese løsingene, tøytningene av versen og av Golgata. Ja. Og opprørsene. At han er livvand. Er hver deier, men hikk er livvand. Alt og alle ræver. Og jeg har liklar deier, så deier ikke. Altså, bare tanken om at det er hvordan medtallige tøytninger mye land er. Altså. Ja. Er her. Ja, det er ja, jeg bare husker om Sanjen Tja, Jakob Olsen, hva var verden utan Jesus. Ja. Og det er så akkurat det, men det som blir så størst og er det at Jesus, han gjør alt verste, og han gjør det livet, til fullgjørst, råber han, og han vil affæren og rester oppatter, så hever han seg fjørte det når han var lærersveien, og så var han litt opp limma, sånn. Og heimeren opplevde omgang til Jesus opprystene. Det var bare hansare ekne, kvinner og menn som hørte hånd til, og det var ikke få helter. En av det 500 sen som så han, sier Paulus. Men heimeren så han ikke. Men den atlan som var lagt her, og som atlan fyrir, som verleggen knyter menneska til godsverska, det er så, det er så, man kan bare si størst og genialt, at du kan, det er ikke mennesker som er funnet på det, det er bestil. Du kan godt få mennesker til at fylla en ideologi, og gåa tankar og gåa meningar og atlaner, men til ikke hette gjøre. Til løvlest. Til løvlest, ja. Det her snurrer seg om at hans oppreisende løv kommer inn og i fattle mennesker, og gjør okkon til nødjaskapninger, gjør okkon til sutt likam, gjør okkon enkeltan av okkon til lim av sønn og egna likame, og herfra er det så at han vil visa seg for heimen henne. Ja, akkurat. Ja, det var ekkert inspirerende i det. Det er bare med han til å sitte og ta seg så får jeg huske der til Daniel. Ja, han kom til hetta til at livet så et egna løyve ut i akkurat likam. Ja. Og Anje sa vi. Ja, akkurat. Huske der til. Ja. Det er en sorry. Jeg vet ikke om jeg nærkant har hukset det akkurat av vi. At han bare vurser for dem som kjente han Arren. Og så sier han dem farvel. Men så gikk bare en ståttøy. Mittelen passioner og på et sånne. Så kom han etter. Og tog bygg for i tøymon som ta vår. Ja. Fyrir at jeg skulle sprøya seg ut til atler endar gjerrerinnar, hvis man kan si endar. Det er han ikke nevnt. Nei, det er så medelig størst. Og her kommer så at det her år inn eisene, her som man sier Johannes Seidjan, at det blir ikke best for Jesun, men eisene for teimen som vi åren tarra koma til trygg av med. Så vi er omfattet av hans høysprestabøn. At det skal være høyt. Ja. Og så er det vi feiren. Og så sier han at det skal være høyt i okkon. Ja. Fyrir heimere skal trykva, og fyrir heimere skal sanna, og så framvis. Og dette er det eneste som han kjennes vi. Ja. Han kjenner, minnes det ena for Efesbrev 3.
Han bor i just nokkar, det ständer i Espan, tror jag. Ja. Och så säger det ner, nämnde jag det här, och jag minns det kostade för mot hjärsta. Att det var för han skulle känna sig hem och görs någon chock. Akkurat, ja. Att det uttrycket säger att han sen rör sig här, det vers, ja. Han ska bygga, men tydningen är att följa sig hem och era bygga. Och jag stäver väl nöjt vi är bygga här. Och jag också ofta med att det är så väl nöjt det är vi mot Batnaheim. Och sen det hem som det hem fick i havn. Jag lärde till malare. Och så var jag fram efter att vi i hem som har öppnat sig. Och så äntligen så fick man själv ett hem. Och jag minns ångan det jag inte har fått mig hem i min egen hem. Nej, det är det. Själv om jag byggt husberget vid Ronavik och Tofton så blev det ångan mot hem att. Jag vet det här. Nej. Så är det näka framför det här som lustar. Jag ska Herren inte släppa för sig hem och hjärtan här. Så han bor här allikevel. Ja. Men han kommer in på att det här. Att han alltså det är virkla människor som haltar till att det blir till att det blir fyrirgiven. Tog at de suttja og kjenner seg selv så åregnen og dolkajan. Og de halter ikke det mulig. Men her sier Paulus i 15. versen at det er troverst år og til fullnar verst at være fakna, altså at være tidlig måte, at Kristus Jesus kom i heimen at frelsa syndere. Og at heimen er hins største. Jeg har ikke hukt ærestes om omsidninger sier at nå til æstene. Han sier ikke en gang at han var hins størst. Nei. Men at heimen er hins størst. Ja. Ikke vet du at han kallar begge til som han skriver til oss i kjolvan for jeg vil heile gjerne. Nettopp. Så han ser seg ikke som syndere langer. Men så lenge som han er her i løven, så lever han vi som verleggene vi til som han hever gjørst. Ja. Men han fer her og fætlig nøyene til at suttja seg sjølvan, tåra at suttja seg sjølvan som han var, til nå han ikke skapning. Og i Kristus, ja. Og til undre som var til, for at vi kunne verleggene akseptere oss sjølve, ja. Det er suttja hette her at det er troverst år. Ja. Og til fullna verst er fakna, og jeg sier at det er tidlig måte, men da når er fakna, så er det vi glede. Ja, så. Ivestremande glede ved tidlig måte at Kristus Jesus kom i heimen av frelsa syndere. Ja. Men det er innanfor det mørk som han har sett allikevel. Det er en større mørk enn hva vi tar til æren. Hette at Paulus ber om och i Efsbrand att vi skulle få vursdom till att skilja vånen han har kallat kom till. Hur så ryker det då där han säger med det höjda och hur så jag medlemstar kraft han säger och så trick man vurste och i Kristus så tar en röst och från dem dig. Men så också jag just de där i Filipperbrevet där han säger till att han ska Jakob anta vurstams alltså. Ja. Alltså till kunskap om sig. Så det är en helt annan. Det är god anten som här sannförer om. Ja. Sent rättvis om sent. Så det trycker vi så med, ja. Rättvis då är färd till färd och till så jag mig så långt så det är vid. Om det om tid hauten över det snöj med dömt. Och det är djävulen, ja. Alltså det är så väl görst. Men så allikevel så jag vet att de ändan Rombrand tjej. Schalt man och det satta kapitel om tritjar och om att som man säger i 11 versen att vi skulle råkna någon som dig från synden.
Men livet för god i Kristi Jesus. Själv jag så. Ja. Och så ändrar han kända kapitel vill jag säga. Så tärnigt och självor vi hållte någon lövsintaren här och dig så. Men vi antar någon det och hur kända det. Ja. Just det tänker det bara vi har hört ja. Ja, då blir vi 8. Vad sker i 8? Ja. Han säger här att god över tack vi Jesus Kristus Herre okkara, så tjänar det själv vi synden någon logots, men vi hållte någon lov syndaren. Ja, känner jag. Och halt. Ja. Så allikevel hatt en faktorer som kan på en eller annan måte tråkas fram med att det är gossast och det. Jo, helt avgjørst, altså. Jeg husker eisne om så mange kære tryggvante som ble fengt av lyses omstøvene. Det brøyter ikke herrens nøy og hans ragaske, ja. Det brøyter okkara liv. Det gjør det. Okkara liv, det kommer inne på i neste kapittel her i Rom 8. Okkara liv er her og nå, altså. Okkara livs gaske. Hon verer faktisk avgjørt av gosse, og i hvordan står han mån løyve slepp framåt. Akkurat. Ja. Det er nok dette verset som rekva da. Vers 16 og i som samme kapittel 8. Men tog fann misk. Ja. Fire at Jesus Kristus, kunde ha mer som fyrstur vær, altså av tøymon, av okkon. Som til han var han som fikk etter fra herren. Som fyrstur vær, vise alt lenge med oss ut, tøymon til 4 døme, som skulle tryggva han til av et liv. Altså, det er 4 døme til okkon. Han gjør det han til 4 døme, innanfor ta liv vid liv og vid det. Ja. Og kunne lese og kunne tilta. Men så sier han, kan ikke alt han hinne og forgångslige og skjønnelige, øyneste gode vil i høyer, og dårlig og alt og alle over rammen. Ja. Altså han klarer ikke å halte seg bare til oppgavene. Nei. Han må halte seg til hvor han som. Og hvor han som. Ja, hvor han som han og hvor det var som valgte han ut da, og møtte honom og han ble han sa jeg tør ikke å si at dominanse, men nu var det han som rådte i løgn og sånn. Før var det godere enn Kjesenheim. Ja. Innenfor lover den her strong og regler fra god, ja. Vil jeg mesle? Ja. Nei, han er helt tydelig på det, og han er eisende klar iver. Han sier her at timen er i hans største, altså syndaren, men så sier han eisende i Rombraun at jeg skammes ikke vi evangeliet. Nei, det er bare så. Ja. Det er Guds kraft til frelse. Akkurat, ja. Og det er som så, Jøgne syrer alle hans holdning til livet her og nå, og tog sier han dette her året her, men kanskje alt annet, hinn overgangslig, og skjønnelig, eneste gode, vi heier og dårlig til alder og atler over, amen. Ja. Og det er akkurat her til lykker, hvis ikke dette her livet var en verileidje, så har alt vært lykket mye. Hva vi rønte, og det har bare blitt oppe det verre. Tog at dekningsløst liv er ikke noe liv. Det er tømt der da. Jeg minns, jeg hadde ångst nevnt det her før, at jeg faktisk sa en av min firmaer, og jeg var i en sånn sammenhengje som var nok så gammel og at det var ikke i forhånd, og som kanskje tradisjoner hadde tid til øyne jeg iver. Da. Og så sa jeg firmaer, lykkes med seg myndene av, så sørst inn i en Riddarborg, og så stender en tomer riddarrustninger her, og han kan standa så lenge man får fria standa. En av det var et livande menneske, og i sånn her rustningsnån. Men til menneske er ferdig og dette, andre var ferdig ur sånn rustningsnån. Og så kunne vi finne oss sjølve, begge som mennesker, men eisene som fellesskaper eller samkommer, og tog at det som alt snur seg om,
til Guds versk, Ja. Jøgne Jesus Kristus, Ja. vi heila i andan ui kvar enklun av okkona. Ja. Han sier ikke, Jesus kommer selv og øyla tydelig at det om vindtre og greinene, ja. Akkurat, ja. At det er livet at dreier seg om. Akkurat. Øysten kommer da fram her i 18. versen og i første kapitlet. Han sier, «Hetta bål ut i tær opp i hentor, bad mot Timotheus». Så kommer det til, etter profeta åren og i framman undan det tal om te, for at du etter taimon skal strøye, gåa strøy. Altså, det så bøynrett. Til vi åren som taler om te, for at du etter taimon åren, altså skriftan åren, skal strøye, gåa strøy, hevande trygg og gåa samvisk, som nøkere var kastet fra seg, og det skipbrott trønner vi vårdkjent. Mittelen tar Hymenaeus, Alexander, som vi har givet opp til Satan for at det skulle være tikteier, så det leta være å spotte. Også der til. Ja. Langt å ta. Så stod det til at han. Ja, det minnes det tøyen at jeg begynte å grupe mot hjertet. Jeg leser jøkkene til og taler om det, og det var det var nok jeg ble avmarsket vi ljøse ta hva tar en jeg gir meg ljøse, men det minst avvirke det her ja, i minst menneske som hørte jeg til at det var ikke vi som skolte, men det var han som skolte. Virka oi og vi lika med okkara. Väja vilja och virka det går vilja såna som Filippra 2:13 säger. Ja. Det är han som ska virka. Det. Och inte en självrådande Paulus. Nej, akkurat. Akkurat, ja. Han är så öjliga klar och tydlig mynd på båda synar. Ja. Vi kan säga faktiskt båda synar av okkon. Akkurat, ja. Ja. Det är angenivt om det. Ja, som till sådär som lojal så är det att det särliga av och värst. Att vara så här att håsa om nettopp det här. Men vi vill jag så gärna själva vita vad vi vet från och viskom och finka dessa nöjena. Och till öjsten för Torras skuld som den andra kapitel säger att vers 8 att det amen nu första av ötlån om att böner, avkattlaner, förböner, tackargerer för helt när för ötlån människan. Alltså är det ötlån människan. Ja. För kongen och ötlån och högt är sett. För jag vill kunna leva stilt och friade liv. Vi ötlån gossat och siprojekt. Det är gott frälsare okkara, gott och tätsligt. Honom som vill att alla människor skulle vara frälst. Och kommer känna sannolikan. Så är en god och en mitteln god och människa. Människa, Kristus Jesus. Som gav sig självan till löjsekjalt för öll. Till vittnesbord tog i syn. För detta är jag sätter till prätkara och apostel. Och jag säger sannolika. I likvis. Høytningen om til lærere i trygg og sannløyka, og så framvegis. Jeg alltid at er en så, om etter vekker løsning av okkar oppgave og i heimen, for i øtlån. Omkant det nærm, som vi nevnte og Arjen alltid av at ja, trygg tycker Herren Jesus Kristus som hon fylldes inte med mannamåne som Nej, akkurat. Som Jakob säger. Ja. Men det är nog så löja huxa så här att han säger vid Timoteus i kapitlet framåt undan. Ja. Att hade bara lyter upp i händer baden mot Timoteus efter profetaåren och framåt undan är tal om det. Ja. Och så är det för att du efter timon ska struja hit goa struj. Ja. Och ta så börjar upp på att gå och struja. Så är det omsorgen för alla människor. Ja, netto det. Det är sammanhängen. Ja. Det är sammanhängen ut ja. Ja. Det är alltså
Att det är ordentligt torrförst att skilja och trycka att det heter samma mäver. Som får till Damaskus och sinne. Ja, det är Kristus och hon. Det är löntamal, ja. Och det är Kristus och Jakob. Ja. Och hvis det ikke var, så er det slett bort tid. Så han gledde seg til at for å virke vi akkurat lika. Han er ikke alvor vært en lika med Jaren, ja. Som så var færre. Og nå, god er jo anten, og at vi som vi anker for anlitt når jeg spekler Torgods, vi vil brøtt om til sommermynd, fra dår til dår som herren er anten. Og så sier han på et at han er her, og så at han grønt av 4, at det var hesam tjenest, og så kommer det etter at det var miskon, etter at det var miskon vi da finnes. Ja. Så har vi det ikke med. Og så har vi sagt om leser fra Øtlund, skammelige løgnegøten, og han nevner en rikvad, som slett ikke hører opp i. Nei. Så det er som, jeg var Paulus i livet. Ja. Og kan han skrive det så løs? Ja. Han skriver jo også til brev, driven av hele andre. Ja, helt avgjort, ja. Ja. Og det er ting som han nevner her, Ja. det er ting som alltid får valgte ta i andans tjeneste av uker. Akkurat. Ja. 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 Vi er ikke her at vi djevast av være tryggvante, Nei. og at tryggva, Ja. men vi vera, i stedet for å være andalig, så vera vi holdlig, ja. Og hatt er nekka som er galdan for okken, det er ikke nekka som er oppheva i noen annan, det er bare verleggende for okken sjálf, ja. Og verleggende er han, at han, det er akkurat som en tyngdelov, en tyngdekraft som håller nyer, altså, hvis ikke anden litter opp, og helder okken oppe, så dette vi nyer. Ja. Akkurat. Fatter av ante tak kom opp i godtamlet kylskaparblant. Rattvisen gjør det meg Golgata, strøy, gammar så trykker han en stand. Ødel hentet han ombrøyd. Ja. Etnæs ta. Altså, jeg sier etnæs ta. Ja, ja. Tøy at det er i andan. Og anden er god, sier han. Herren er anden, sier han. Ja. Men at vi som vi anker anlitt noen spekla hessa dårligt. Vi tar ombrøyd til så moment, fra dårligt til dårligt som herren han, tøy han er ujok. Altså, hver er rujokos enn han ujok? Det er det. Det er innan ujok. Ja. Og til tøy ujok, det er så effektivt. Ta vi leta det virka, sant? Og det er øyla merkelig. Ja, det er akkurat det du sier, at leta det virka. Ja, sant? Og her, som jeg har sagt flere fra hånden, at jeg kan bare, for meg selv tenker jeg seg at jeg vil leta det virka. Og jeg har sagt at jeg alltid gjør det til, men jeg vet ikke mot liv som tryggvande, så er det ikke alltid vært så løsne, men jeg kjenner fylkene og fruktene av bavån, altså. Ja. Jeg minnes nok sånn jeg til å ta inn i fyra til måtsbrevet særlig, ja. Jeg har en begynt å åpne etter firma her. Det er veldig gjerne nå at jeg var kjørelsen i en tar to nevnte jo Jan her og i fyra grøntbrev tror jeg. Men jeg prøver var så åkt. Fikk ikke tala vi tikkum som vi antal i. Men best som vi holdt i, som vi nøyføringar i Kristus. Det er utroligt at han nemer inn mot liv. At han skal ha kunna sige at han har liv i han i livet selv. Og det er vi rævlig kjøtt hvis jeg som kjent igjen, bare slert som på han. Ja, men du har sånn kjøtt, du var nekverg igjen. Nekverg igjen enn jeg, ha? Ja. Ja. Men så sier han, mjölk gav til kunne drekke. Mæt gav til kunne ikke. Tøy til at holdt du tid ikke enn. Ja, til tålet ikke nå helt. Til det du holdt det enn. Tøy til øvund og træta tikkere midtelen. Til tå ikke holdt det og bedre til knæt som mennesker og vån. Og en sier Paulsa med år. Og en annen sier Paulsa med år. Det tid til ikke mennesker. Og så framveis. Altså, det er så særande for det antallige mennesker å lese. Alltid er.
Vill det vara således. Jag tycker inte näkar vill vara således. Nej. Av Guds barn. Men till han som så snällt som fär och när vara således. Och här kommer så att till att det här ser ut så om Johanne att hållt någon till han jag låg syndaren där. Och det är bara så läst. Det är fär inte vi över så. Nej. Vi får ångant du frälst hållt. Nej, det är inte. Det är inte till. Allt är inte ska inte arva av åt lov. Nej. Nej, och det kommer först här ett ladera. Nej, slett inte. Nej, det är bara så. Och jag minns gott nu, det kommer till mig nu att ta som att det ta ju är känt verkligen så fittlingsna av hela andan och i min liv. Ta det blev ljus här som där var gråsåna. Och jag kjente at det her andre sier, men jeg jo ble så skuffet av meg selv. Tog at jeg gjør det ikke så som andre ville, ja. Ja, men, og i mildlega sier andre meg bare til at, ja, men, at han ikke ondt alt det. Det hadde det holdt det. Det er så at holdt det fungerer. Så du kan ikke bli klakret tog. Det vil alltid være så. Akkurat. Men, livet er andre noen. Så folk for at det er ikke med. Ikke Jim Paulsens. Nei. Og Øysene tar han sier her at kvæter ta Apollos og kvæter Paulus tjänarar som til kom trygg vi og ta ettersom Herren gav øynene og kvargen. Jeg planta i Apollos vattnet, men god gav vokst. Først at han plantar eller at han vattnar til næka, men god som gav vokst. Han plantar og han vattnar til det åt, til skal kvar få sin egen løn etter sin egen arbeid. Tid, og det er dette som jeg også sier om tid, tog vidt og samverska med gods, tid og ekerlende gods, bygning og gods, og så får han å ta seg etter, hvor er det om det samme. Ja, det är väldigt spännande att färden och jag minns det en medvärla tjocksna Klaxvik och så ringde jag en son när han så spurgade mig om kunde färda Vidjan till han var så bench för att touch. Och så får jag ut av Vidjan och så säger han det här som så Nick var sagt uppkörn tojenar att han kunde inte vara frälst till han var så stor syndare. Och så säger vi han, är Vidjan från Malontan, utan jag finns ju på om av Vidjan. Så säger vi han, ja men den största syndaren är i himlen, och säger så. Det har vi ringt att komma vid tog om källning. Att du var så stor att du kanst inte. Och det hände. Att han sa att han spurgade inte, han visste nog. Ja. Spurgade inte, men jag sa att jag bröt han. Och det blev en lovsånger hellre än en sånt där sitt så att du finner en jammor. Ja. Det brukte jag om att det är. Men det är akkurat det här, Paul, att sucha det här. Ja, sucha det. Ja. Det är och det är bara han som kan ge och kontagion, men han ger han helt han inte att för oss. Det är bara det här att det är just ofta att diktera folk, men man ser att de är sannolika. Och kommer han till dig och så trycker vi väl på att här att är mot lov och i antan så är Herren till verk. Ja. Alltså ta beskyla ver i antan Ettla leta sig fylla av antan och låta att Herren är till verka. Nej, jag kom tankar om det händelse åter. Till akkurat det här Batchman är vi gick ner i Köpenhamn. Det var ju år 2000 vi var färdiga möter som var i Köpenhamn. Och vi hade inte så länge vi så vi ginkade och det viltes vi så turen blev långt, ja. Ja. Och jag minns inte kvui akkurat var så filtrat. När vi tar sig om det här så sier vi han tårig at skikva tog at limer og likam med hansara. Tårig at skikva tog at han kan virka i djøgnu med
det samma som han själv gjorde det. Ja. Tår jag tryckva tog, ja. Og jeg følte meg virkelig inspirerende av tog, ja. Og vi fikk en øyelig fina samtale bort ur tog, ja. Så da vi så kom og møte, så kommer, her var nekke føringer som var til møtene, så kommer en syster i herren, som han sier, og sier at det var en av som la sjuker av ryddsjuker hos noen, som hei en form for krabba, som da visste jeg ringt å få bildbukt vi, og hon sier, jeg har spurt noen annan eisne, som kommer noen ærer samkomme, om vi fyra ikke kunne fære vitja hente her mannen. Og vi avtla så den etter å fære vitja henne. Og vi var faktisk fra kvørsna samkomme. Og jeg var stadigvæk så inspireret av oss her, som jeg nevnte ved Badjamoen. Og så sier jeg til vi teg eisne, Tåra vid at trykva tog, at vi nu det lika med Jesus her som her. Og at vi tog nøye kunne bia fyrir Jesus sjuka. Ja. Og så både ødel. Ja. Og takk og vent ui. Ja. I stedet fyrir jeg forløpe på flere måneder som skulle genka. Ja. Så gikk det 14 dager, så var han hjemme etter. Ja. Og jeg har opplevd det samme eisen for luknande for den. Ja. Og til en øyelig kraft og i tog. Ja. Her som tveila troi. Ja, her som tveila troi bia. Og i navn og møynene. Tui, hvor det så las? Jo, tui at han huksar helt. Han huksar likam. Han huksar ikke stjøtner, altså, som kunne bia fire sjukon og alt være så las, ja. Sjåvan det det mennesker med hævda tjennastene, men øyelig ofta feddelte og jeg til at ja, men så var det likam flott til søyes. Og det bare den der stjøtner som kan bia og tella. Men han tar og lika mer funksjoner. Og tog, det kommer til å si han jo eisene. Lykka mykje hver og hver to erst, hver to helter om til sjølvan. Lyd av dette året som sier at to erst en limer av Kristi likame, onker, altså, og i vinnaflotsene, eller familiene som sjukere, ja, men finnes hjemme, kan noen få eller noen som fortrolig vi kvann annan, og bygge i Jesu navn, ja. Det nek større kraft tog at vi gjør noen færre om. Og jeg vet da godt det vil nek bygge, men akkurat det er suttja til utfra tog at jeg limer av likhavnen. Akkurat. Ja, men... ja, at det løy med tankar om at endan av fyrakren fra tro. Det tar seg om at så skal komma suttjas hva så verskans hva ser. Vers 13, ja. Og så det her tar han så røyner at ratt på hesar som haltlige, så sier han vers 16, vita tid ikke at tid tempelgods og antegods på røytekon. Øyer nu nærkar tempelgods, så skal god øye han. Tempelgods høylagt, og det tid. Altså, det så øyla størst. Ja. At mot likam tempel, eller annet, som god bor i. Og altså, jeg har en skjøyt. Åttan og i fela vi han. og kan løyva, et litt løyva, altså. Ja. Ja. Det så enkelt, faktisk. Jeg minns det vet Sanchez blev också brötter, men så tannsangren tog ett evangelium om herra vilja av han. God heimen älskar jag och sån så sent han. Jag kvart han sa som tror han var skall ävet lov och frälsa få. Och men minns det åren och jag så sangren i ja med. Det så väl motsättningar och isner. Så det vann min herra vilja. Och det så jag det Pauls. Ordentligt. Ja, det så jag ordentligt i honom, ja. Och så säger han det här och i vers 19 till vursdamen och höjrer här som höjme till god dörskap. Skriver ju han som fänkar i när voice och i svitje torra upp att Herren känner hoxan i när voice att det farfångtar. Anken rälsar tog jag människor.
Allt är ju tyckare. Det har varit Paulus, Apollos, eller Kefas. Det har varit Heimeren, Löv eller dig, det har varit det som nu är, eller det som komma skall. Allt har det tyckon till. Och så ändrar han vid att säga, och tid har det Kristus till, och Kristus har det gode till. Ja. Alltså att understryka att det är så omättliga väl. Ja. Akkurat så som det är. Och jag har ju en vän om man når ut i 4 kapitel. Och jag har alltid att jag får klara det. I samband med detta som vi tar framme nu. Och Timoteus. Nej, och i Timoteus är här. Ja. Det är alltid är så grypande att jag får här från häsarna. Så tar sidan att det här i 4 kapitlet att anten säger bort fram att det kommande tøyen skulle nøkker falla fra trunne og halta seg til vittløyende antar og lærdomar eldre anta, vi hykle livlærere som brennemester sin egen samvisko. Og så forklarer han som forbjøa giftast og djeva bom og halta seg fra føye og i god hever skapt for at de som trykva og lær sannløkene kjenne skulle njøte henne vi tøk. Och så nämner han syndrom att det här, men jag också särskilt om han här från 12 versen. Att det är hetta kom in mot lov. Det att onkan vann vid att det för att det varit onkor. När vi vet han som tryck var fyra döm i tälla och i abbore och i kärlöka och i tryck och i rönlöka. Vi är öjen i uppläsningen och användningen av lärarna äntligen kommer. Och så vanrök inte några som uttar er, som var given till här vid profetåren, vid handtallingen till äldre, nämner han att det är som man säger, första kapitlet. Ja. Och som detta, liv och i hässon, det säljer sig verserna, så framgång tøyn kan vi ödlån åpenber. Akt efter der självon, och efter lärarna, ger stöv åt här. Tøy tajt och täger skall du frälsa bäg till självan, och de som høyrer til. Jeg halte at det er så en standard, så det kommer til meg en halvt nødgen ljøsyd, jeg var rett avmarska over det, men det som jeg les, var ikke avmarska. Jeg husker seg til at tjenesten at akta trokken sjølven, og etter lærerne, og gjøre støv og til, tog jo til teater skal du frälsa bäg till självan och de som höra till. Det är störst lyfte som har gått på här. Ja. Och det är en öl avvärst han säger att och efter lärarna. Ja. Alltså. Ja. En avvis lärare. Ja. Det är inte lika mycket. Nej. Och Paulus ger all nek bort ur tog, ja. Och det är inte, som hvis vi brukar här 3 kapitlen och i 4 Korint, så är det inte läraren till Paul eller läraren till Daniel han snurrar sig om. Men det är hans här lärare. Ja, som han vi hela andan och åren hon hever giv oss. Akkurat. Vi kunde inte skilja året och andan åt. Nej. Så gör vi det, så blir vi läraren okkara. Akkurat. Och stegen för hans här lärare. Nettopp. Och det hade verkligen intressant alltså. Han säger något helt underfullt och inte målsbröven om lärarna. Att de samsvarar vid godsötta. Så hvis du läser till allvika så kanske vi får se om man inte nöjt det här ut. Ja, han säger här att gånger onker vi främmande lärare og heldur seg ikke til heil nærmo år Herre okkara Jesu Krist, og lærerne og samsværar vi Guds øtta. Ja. Hva han så? Ja. Jeg kan så takke det til moin, og si om meg sjølvan, at så jeg opplåster. Ja, pass. Ta at jeg ikke skilje, men det sjuker etter 13 og årastrøye som valgte øvund, tjekk, speireking, undan ildkrona, støvt klanter mellom mennesker som husspilt, og har mishandleikan, så det halda Guds etter å være vinning. Ja. Ja, sammen vi nøgt seg med Guds etter større vinning. Ja, det her en av de beste løsningene av lærerne som
närkrande jag vill säga alltså. Tog att det är så omätliga herrar agenter av lärarna alltså. Ta livande lärarna alltså. Ja. Godsattans Ja. lärare. Så det är att han är i mer. Det är att mot lika med tempel antans. Han viskar ut i fär med bära vilja och viskar sin gåva vilja. Och allt det här det öppnar himmelen alltså i hjörnet. Akkurat. Det är På samma ja. alltså. Himmelen är det som Ja. som den atmosfären. Va? Alltså nu är det rättland år sedan. Kvar det här kom till mig. Alltså jag vet inte hur det var akkurat. Det var ganska tydligt att värst när forskjellig framme som kom samband vi eller vad det var. Ja. Men han sanna läraren, han som är Herrans lärare, hon friger människor. Ja. Men en och hver andre lærere som skal eitas for å være Herrens lærere, men ikke eita, hon binder mennesker nye, og i øtta, og ikke tåre at livet løyve til dømes, og av være benge for øtlån, og særlig til av være benge for å si noe skreft. Ja, akkurat. Det er så bindende, ja. Men hans herre lærere, hon setter om frihet og frelse. Ikke til at tjene holdt noen, men til at tjene hånden. Ja. Men vi kunne ikke tjene hånden i øtta. Ikke i øtta som hva det blir storan og ive og tann øtten her. Det blir ikke til. Til øtta er ikke kærleggen. I fullkomne kærleggen reger øtten ut. Og det er bare i hans kærleggen, etter hans lære, at vi kunne virke. Og jeg minnes vel antro. Men en annen for å si at her, jeg skulle til å velge i midten 2 personer. Den ene som heier lærerne fullkomlig orden, men ikke hjertet ut. Ja. Eller en person som kanskje ikke var fullkomlig i lære, som kanskje ikke skilt i alt ordentlig, men heier hjertet vi ut. Ja, så visste jeg godt hva han ville velge. Det var at han settene. Ja, det är värre snär. Det är snär. Som alltid hjärtat läge. Till minst en av frågan säger vi med att åt kan man inte stacka fratar. Att hjärtat läge har det gott. Ja, akkurat, ja. Det minns det gott. Och jag är slett också som det. Men det kan ska fatta i stater och i lärarna, men ta så läraren och hjärtat läge för att harmonera. Och det harmonerar inte för det är så sen äkta alltså. Det gör det inte. Nej. Du kan inte öja godsötta och samtidigt vara halvhjärsta av det långt man. Alltså det blir stila. Nej, alltså det är ja. Han säger här jag har läst det vi var inne i AT4. Ja. Han till det rombrott andra kapitel. Här som han säger till människa kvart så som dömer hever sig onke avsagan. Og i tog som til dømer annan fire, for dømer til jo til sjølvan, tog som dømer gjersta sama. Vi vita at dømergods som sannleidje bøyer ivertheimen og slukt gjerra. Men så sier han, men til menneska som dømer teg slukt gjerra og gjersta sjølver, heldur til at du kan slippe undan dømergods. Og så var det særlig av 4. verset også om, etla vannvirer til rydgjødøme, gøsk og tålemås og lengmås hansara, og veist ikkje at gøska gods leier til omvending. Vi til at du så herrer, og hjertet tøyt kjenner ikkje enker. Håper du der opp vreie av det i vreiene tar rettvis og døme gods for åpenbæra av til øyel han kontanter. Men her viser han så øyla klart og tydelig at hjertans herleidje faktisk den allar farligaste støva vi kunne være i. Det var sån här reietraveren. Den röda tråd till att en bok. Ja. Och en av läsarna. Det var en reietraver till alla böckerna. Så nettopp var häsen traveren som tog mig om det. Ja, det kommer inte där vi. Och akkurat som Drisp att jag säger, han var både källen och i Foglafyr.
Och så han var så uppmättaliga given herran. Och utgifter och bocha bara sin när Norge kostna. När jag Norge Stångland. Arbetstjej och en jackkost och från gamla tror jag. Han var sisten var han på min folklafir. Och då skulle jag inte pröva på att säga när vi han om en annan. Bland inte på det. Det var det svär. Ibland blir på det. Nej. Alltså jag men kan också om hur barnresta var. Vad skulle han så? Vad skulle han så säga? Ibland blir på det. Nej. Nettopp. Alltså han är fänkat det. Och jag sätter han alltid i samband med Sötnagrund bra etlo. Det att han säger till att det är rätt för att hans armen tar det och så skulle det hoxarna tycka spittlast. Och väntas för att det enfalda troskap med Kristus. Akkurat, ja. Han åt han den här. Ja, enfalda troskap med Kristus. Ja, han det var signar. Och till den reje travren och jag när som till läs. Jag lukar mig ju kvärt det. Alltså här för han så jävla länge. Ja. Vad det är har vi ofta lente till att klassificera hatta och hatta konkur men hatta konkurist. Men är stod god. Du ska få blanda det på det här. Och hatta verset, det sista verset att läsa. Ja. Alltså hatte till dig och bäj. Ja. Är så? Det är Så läst attor. Ja, han sier, jeg visste ikke 4 og 5 vers her, et eller annet vir til rydgjødømme, gøsk og tålemos og lengmås hansara, og veist ikke, at gøsk er gods leier til omvending. Og jeg husker her til han sier at han spyrer han spørner om at vannvira, tog de som vet hava hod til å døme. Herren dømte ikke. Nei, han gømte dem. Han gømte dem gøsk, tålemos og lengmås. Ja, akkurat. Men og veist ikke at gøska gods leier til omvendinga. Sier han, ja. Ja, og så sier han vi til at du er så her. Og hjertet at du kjenner ikke enker. Ja. Håper du der opp reie at det er i reien her. Ta i rettvis domer gods. Vil oppbære. Ja. Akkurat domer vil omgående rettvis. Nei, det vil han ikke. Nei. Det er sørst veis nå i jeg snedlende kapittel i 17 Grimbrava. Ja, da han kommer nyer i kapitlen. Så grøyer han oss ikke fra Atlanfaren og Jøknene. Ja. Så nevner han til som kvant det gjør meg avfri. Omsorgene for i Atlansamkommen. Og hvordan virker han? Hver veiker, og den evige veiker. Hver vi valgt avstøyt, da brenner vi med her. Skal det rausa mer, så skal det rausa mer av veikløyka munnen. Og så sier han godt, det var så här, det var ju inte för bleda. Ja. Skulle han ända det här att han lojer inte. Detta lever så jävla otroligt alltså. Ja, han säger att öll häs har det här som kvanta gemar ofri omsorganden för öll samkomnon. Kvar veikur utan eisen ever veikur, kvar valt avstøyt utan at det brenner i mer. Ja, så kommer han til litt. Skal jeg rosa mer, så skal jeg rosa mer av veiklaga munnen. Ja. Akkurat her sin der veiklagen, at du er veikur, du er ikke som deg, men du kjenner det nei. Akkurat, ja. Du kommer nei av tøymon, vegna deg. Så i 17 Korintbrev, en mostaraversk som til han vittjer sorg i kapittel 2, ja. Han har det færre miskunnar etter kapittel 8. Han har det god allra trøstar. Han som trøstar okkon, og i allare trångt okkara. Fyrir vi skulle kunna trøsta deg, som i assens trångt, vi trøstar som vi sjálve vil ha trøsta vi er god. Her det. Ja. Og hvis det ikke var så løs, så det ikke så. Nei. Det akkurat her. Jeg kan huske om han som var Larry, jeg minns ikke et navn som var her, han var i Philadelphia for noen år siden. Og han hei en sterska tjeneste i nøygave. Altså, han virkelig fikk ting åpenbære fra Herren som han kunne gjøre mennesken vujer, ja. En profetiska tjeneste som det ble kattlet. Og så sier han at jeg har haft så tjeneste flere år, så visste Herren mer til at du skal ikke tjene mer ut fra nøygavene,
men ut fra hjärtan. Akkurat. Ja. Vi kan godt hava en nøygave, utan ha hjerter vi. Det passar jag. Ja. Det passar jag. Så man det ideelle hava nøygave og hava hjerter vi. Ja, men så hade jag att det för att ända vi att läsa ett om att som vi har här och var det 4 kapitel. Jo. Ja. Vandrökesnägarna som heter som har given där vi profetåren. Vi handlar inte knäst. Men det är inte det här. Men det är han som har given nägarna. Akkurat, ja. Ja. Och så säger han att också om detta liv i Jesus så framgång till en kamrat och åpenbar. Akt detta själv och etter lärarna. Läraren som samsvarar vi gott sätt. Ger stöv och ta. Då tar to tärgest skall du frälsa. Väg till självan och de som höjda till. Alltså, vad det är gott. Ja. Ja, skal du begynne på en sånn? Ja, herre, takk for det at vi tar sitt her i det efter, og takk for så løter. Takk for det nøye du gjør. Jeg skal inn i fullkomne lov frelsesins. Og halte av i tog, så vi ikke være glemskjør høyrere, men gjerne versens. Du tar være ved sjælere vers. Gjerne versens. Og det er bare to som kan viska til og jokkere likam. Bæra til og kan få likam jeg vilja viska. Gåa vilja tøyn. Takk for det og takk for det Daniel. Takk for Anjo. Takk for det alt som her er sammanhånd og gjort. Og jeg som visste at bæra fram årtøyt ut til så mange ganger. Takk for at jeg kan slippe å være vi. Sikna til åkere koner, åkere menn, og bøtten, og alt det som tog over. Sier vi åkere arbeid av. Vi takkar for det. I Jesu navn, amen. Amen. Så var det her som parten av Gjerstamal kom enda, og vi får takka for jokken. Og vi dere, Anja Hansen, som teker opp og redigerer. Ronny Pettersson, som redigerer Ljøve. Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne YouTube, om du leter av Ektos Sjønvarsp. Og hese pastoren, han kommer eisnøyre lagt her, og han kommer eisnøyre senter av Kjei, Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesper.